Fotball.no. Jeg står her på en fredag ettermiddag sammen med deg, Jon Ulrik. Og grunnen til det skjønner alle nå. Du har signert, og du har tatt opp i avstanden til Asker. Gratulerer. Tusen hjertelig. Når vi står her og er kommet så langt, så tenker jeg at det er et par ting jeg hadde lyst til å prate litt med deg om, og få deg til å fortelle litt om. Og si til dem som ser på askerfotball.no. Du blir tatt opp i avstand nå og blir kåret til årets spiller og spillernes spiller av juniorene i høst. Først, var det stas? Ja, det var stas, men vet du, jeg skal si at alle gutter fra laget har jo... Jeg må takke de da, for det var de som stemte på meg og kunne ikke gjort det uten dem da. Nei, ikke sant. Det er den klassiske, vi kunne ikke gjort det uten dem. Det er bra. Men jeg tenker, det som gjør det litt spennende, det er liksom reisen din fra, eller i Asker fotball, men fra du var 13-14 år og til du ble til spillerne da, lagkameratene dine, meldte deg som, eller stemte deg fram til årets spiller, og så er det nå i avstand, men starten, da var du ikke først i køen. Nei, det kan man trygt si. Når det var den uttaksperioden da, fra vi var G13, så ble jeg da først plassert i treningsgruppe 2. Og da var jeg på fjerde lag da, sammen med nåværende G2009-trener Lars-Henrik, som da var med meg for fjerde lag og tredje laget. Da var jeg kanskje et halvt år, så ble jeg flyttet opp til treningsgruppe 1. Og da dere, var jeg på andre laget i kanskje et år, og så etter hvert så ble jeg flyttet opp da, til første laget. 2004. Og 2004-laget, hvis ikke jeg husker feil, så var det sånn at dere klarte akkurat ikke den cutten med kvalitet integrert. Ja, det stemmer. Ja, jeg husker det var noen skuffede gutter som satt nede i garderoben her da, og da var vi fort enige om at det var det vi ønsket oss, det var det vi jakta på, men det ble fotballspillere av dere allikevel. Men morsomst egentlig den reisen du har fra at du, som du sier selv, spilte på tredje eller fjerde laget, og så har du bare stått i det. Hva vil du si til de andre som er 13-14 og som kanskje ikke er blant de første allerede da, men hva er det som er hemmeligheten? Hva er det de skal gjøre? Det er å komme på trening med et smil da, og bare ha gleden av å spille fotball egentlig. Altså du gjør det du elsker hver dag, og det er viktig å ha innstilling på at du kan bli bedre uansett hva. Du er ikke bedre enn laget. Kom på trening, bli bedre enn det du var i går. Og til slutt, etter å jobbe hardt, så kommer resultatet til å vise seg selv. Ja, for det er litt gøy at man kan på en måte gå hele den veien, da, som du sier, fra fjerde lag til tredje lag til andre lag til første lag, og nå da som 18-åring blir tatt opp i avstanden. Jeg synes jo det er en veldig morsom historie, og det er til eksempelets etterfølgelse. Det betyr at det er som du sier, har man glede med det, og har man lyst til å utvikle seg og lyst til å bli bedre, så blir man det. En annen detalj som vi snakket om litt tidligere, jo, det er hovedgrunnen til at Magnus tar deg opp i avstand, er jo farten din. Og du har jo ikke alltid vært den raskeste spilleren, du har vært småkvikk, men du gjorde et eller annet for noen år siden, som i hvert fall mine øyne liksom la merke til, for det var stor forandring på en ganske kort tid. Ja. Fortell litt om hva du gjorde. Altså, dette var, jeg tror jeg var rundt 14 år gammel, 13, jeg tror, ja. Jeg tror jeg, helt før jeg ble 14 år gammel, ja. Så tok jeg initiativ da, til å spørre en Norgesmester i hekkløp, da, Kristine. Og det hun lærte meg var grunnteknikk, var til løpsteknikk. Og til det, hvordan å akselerere på en ordentlig måte, hvordan å skyve meg på en ordentlig måte, hvordan å komme så høyt opp som mulig da. Så det har da hjulpet meg skikkelig med løpsteknikken min og farten min, ja. Som jeg har brukt da på banen hver dag. Ja. For det er litt morsomt, mange sier jo det, farten din gjør jo at du er en utfordrer i en A-stall i 2024. Det er ting du skal lære å jobbe med, sånn som de andre skal, men du har på en måte din inngangsbillett, det er farten din og det er steget ditt, som jeg har latt meg imponere over. Du løper på deg krampe, for du er på tåballen hele kampen, men når det først går fort, så går det fort.
Altså vil det liksom i forhold til det du ga et tipssystem, men et annet tips i forhold til det er jo å gjøre det lille ekstra, å gjøre noe mer enn bare akkurat det som foregår på lagstrening. Det var det du gjorde. Ja, det stemmer. Det er, du kan alltid gjøre noe mer, og du kan alltid bli bedre. Og jeg visste det var jo mange foran meg i køen da, kan du si. Og da prøvde jeg bare å ta dem igjen på en eller annen måte. Mm. Smart. Så til dere som spiller på G13 eller G14, hvis dere har lyst til å gjøre som you og ta en snarvei i portene, så må man bli raskere. Og det var din inngang til det, og det er det som gjør at du nå er en del av avstanden til Asker foran 2024-sesongen. Veldig moro, you, og fint at du kunne dele disse historiene. Så tror jeg de gutta på akademiet og på G13 og G14 har hørt noe som de liker å høre, og som inspirerer deg. Flott, takk! Tusen hjertelig.